hele avkjøringskjønnen vil si at det skjer for eksempel noe skadde i en tropp. Der vil troppsmedikken ta førstebehandlingen, og så vil de tilkalle oss, evakmedikene. Så vil vi komme og hente de ut fra skadestedet, og så vil vi eventuelt linke opp med andre pasier og evakkjøretøy, for eksempel hvis vi er langt ifra rolle 1, og så vil vi til slutt ankomme rolle 1, som er feltsykehuset. Jeg heter Malin Skorstad. Jeg er evakmedik i GAV. Jobben til en evakmedik er å evakuere syke og skadde fra et skadested. Det kan sammenlignes med en ambulansepersonell i sivile. Og i dag så har vi hatt mange ulike kriser der vi har evakuert flere skadde. Så vi har trent på hele evakueringskjeden i dag. Et evakkjøretøy, altså den fasien som vi har, den består av 4 personell. Det er en VK, en vognkommandør, en vognfører, en medik 1, som jeg er, og en medik 2, partneren min. Det har gått veldig greit i dag. I dag har vi fått øyd på mange ulike caser. Vi har fått jobb på tvers av kompanier i garden og på tvers av avdelinger.